ikke, slå sammen bordet og fest sikkerhetsbeltet. Av sikkerhetsmessige årsaker anbefaler vi at sikkerhetsbeltet beholdes festet så lenge dere sitter i stolen. Vi vil nå demonstrere noe av vårt sikkerhetsutstyr. Dear passengers, we are now going to demonstrate some of our safety equipment. Please pay attention, the demonstration will only be given during the Norwegian announcement. Sikkerhetsbeltet festes, strammes og åpnes sånn. Det er en redningsvest plassert under hvert stolsete. Trekk redningsvesten over hodet, legg beltet rundt livet og fest spenna. Stram til ved å dra i bandet. Vesten blåses opp ved å dra i de røde håndtakene. Bruk munnstykker hvis dette ikke er tilstrekkelig. Lampen blir automatisk tent i vatten når sikringen til batteriet er fjernet. Vesten skal ikke blåses opp før dere starter flyet gjennom nødutgangene. Besetninger kommer til å ha røde vester. Nødutgangene på midten og framme i kabinen er alle merket med exit-skilt. Lys langs gulvet vil vise dere veien ut. Legg merke til nærmeste nødutgang. En detaljert sikkerhetsinformasjon er beskrevet på Safety On Board-kortet som ligger i stolen framfor dere. Bidragsflyvninger er røykfrie og røykeforbudet gjelder også på flyets toalett. Så gjerne kontakt med kabinbesetninger hvis du har spørsmål. Vi håper dere har funnet dere vel til rette om bord og ønsker dere riktig hyggelig reise. Takk for oppmerksomheten.
fordonsutlanding og mellområdet regel. De som lever til bordet fra Instagram og passasjerer på denne banen skal være tilbake til røde senere i bakken. Det vil kort